Størrelsen på verdien GM, den sier noe om hvor stor motstand skipet gjør mot begynnende krenging. Altså hvor mye moment som skal til for å få det til å begynne å krenge. Men verdien GM, den sier ingenting om hvor mye krenging skipet tåler. For å vite hvordan skipet reagerer ved større krenginger, så må man se på GZ-kurvene. Og GZ-kurvene, dem finner vi i stabilitetsdata for fartøyet. Og GZ, det er som vi husker den vannrette avstanden mellom linja opp ned gjennom tyngdepunktet G, og så den loddrette linja opp gjennom oppdriftssenteret B. Og når skipet ligger uten krenging, så er GZ 0, mens når skipet begynner å krenge over, så øker GZ-armen til den på et eller annet tidspunkt når det er toppunkt. Og avstanden GZ multiplisert med oppdriften til skipet, og oppdriften er jo like stor som deplassementet, altså vekta til skipet i tonn, det blir til sammen et moment som til hver tid ønsker å rette opp fartøyet fra den krengingen det er påført. Så rettende moment, det er lik GZ gange oppdriften. Og det der, det er veldig relevant når vi begynner å se på bruk av kran og løftoperasjoner og krengende moment. For det at når vi bruker kran, og den løfter i vekt som ikke er i senterlinja, så skaper den et krengende moment. Mens GZ og skipets oppdrift skaper et rettende moment, altså et moment som prøver å rette skipet opp igjen. Og de der to momentene, det krengende momentet og det rettende momentet, de jobber mot hverandre og søker å finne en ny likevekt. Og skipets stabilitetsdata, det inneholder GZ-kurver for forskjellige lastetilstander. Vi skal se på sånne her GZ-kurver. Og det er altså det at GZ-verdiene, og GZ måles i millimeter eller i meter, og GZ-verdiene ved forskjellige krengevinkler, de settes opp i et diagram. Og vi kan se hvordan dette diagrammet ser ut. Når båten ligger rett opp og ned, så er GZ 0, og når den begynner å krenge over, så øker GZ. Vi ser her, avstanden øker jo mer båten krenger over, og de faktiske verdiene, altså avstand mellom G og Z, kan settes ut i et sånt her diagram. På et gitt tidspunkt så når GZ-kurven sin maksverdi, altså den høyeste verdien den får. Og det er på det tidspunktet, da er den rettende armen, avstand mellom G og Z, på sitt største, og der er det momentet som prøver å rette opp fartøyet, det er også da på sitt største. Hvis krengingen blir større enn det, så vil GZ bli mindre, og når GZ-verdien faller til null, så vil ikke fartøyet lenger kunne rette seg opp. Og vi ser her, GZ-verdien begynner å avta. Ved større krenging enn det, altså når GZ er blitt null, da har fartøyet ikke lenger noe moment som vil rette det opp, og da er det, som vi så der, game over. Det vinkelområdet ifra 0 grader krenging og opp til den vinkelen der GZ blir 0 igjen, det kaller vi for utstrekningen til GZ-kurven. Og det kan vi litt forenkle og si på hvor mye krenging tåler fartøyet før det ikke lenger kan rette seg opp igjen. Vi kan påvirke utstrekningen på GZ-kurven med å ikke laste fartøyet for mye, fordi at økt fribord vil i de fleste tilfeller gi økt utstrekning på GZ-kurven.